Har du hørt om kaptein Smijern? Ikke det? La meg fortelle. Da kaptein var pur ung, var kaptein en helt vanlig mann. Han var en helt vanlig mann fra Fosser i Høland. Men kaptein var flink med hendene sine. Og en dag lagde han seg en skikkelig fin båt, med mast og seil og med de vakreste utskjæringer i baugen. Og denne skuta gikk det gjetord om, både innabygds og utabygds. For det kom en dag en invitasjon fra kongen om å seile på Oslofjord. Og da kom han derifra. Kaptein! Kaptein! Og nå kan du tro kaptein ble populær hjemme i Høland. Han ble invitert med på middager og spiste den deiligste mat. Ja, og det var på den måten han møtte rikmannsdattera. Ja, dattera til baron von Edelkrebs, og ble stupforelska i henne. Og kaptein tok med seg rikmannsdattera på skuta for å seile, og meska seg med flesk og tyttebær. Og når de ble ordentlig godtesjuke, så dro de til Sverige og kjøpte seg smågodt. Men det var én ting kaptein glemte. Han glemte å skrubbe skuta rein for krepsepest. Men kaptein ante fred og ingen fare. Han skulle gifte seg og dro på sjøen for å krepse til bryllupsmiddagen. Til bryllupsmiddagen! Men det var ingen normal kreps! Det er over å sitte rann! Og nå måtte kaptein gjøre bot til faren til rikmannsdattera, ja, til baron von Edelkrebs. For han fikk nå all krepsen sin ødelagt. Og kaptein måtte skrubbe kreps, strikke tøy, vaske gulv, pusse sølv og hogge ved. Ja, alt som bot for det han hadde gjort. Og til slutt så var kaptein helt utslitt. Han orka ikke mer. Men han fikk et ultimatum. Ja, enten får du Hølandsvassdraget regne for pest, eller så sier du farvel til kjærligheten. Nå skal vi uten å topp, og nå tar vi med gullet! Gullet? Nei, det kommer du ikke. Det er jo rikmannen sin. Det er mitt, det skal jeg ha som lønn. I nattens mulm og mørke stakk de av fra det hele. Spurven, Stokkebrekk og kaptein Smijern. Til Riserdammen, der vi ankrer oss! Og sånn var det kapteinen kom seg unna krepsepesten. Vel, det de ikke visste var at rett i hæla på dem var Mattilsynet. Michel, og jeg later som jeg er fra Frankrike. Da må jeg snakke sånn, ikke sant? Jeg må ha et navn. Hva dere tror? Hva skal jeg hete for noe? I ulike forkledninger klarte hun å infiltrere sjørøverne. Og nå lurer du kanskje på om kaptein Smijern kom seg unna Mattilsynet? Om han slapp unna straffa si? Om Mattilsynet fant flere krepsesyndere på sin vei? Og om krepsen kom tilbake i vassdraga? Og om baron von Edelkreps klarte å livnære seg på krepsen? Ja, om rikmannsdattera noen gang ble gift? Ja, alt dette får du svar på hvis du kommer på forestilling.